Da skal vi bringe Chemex. Chemexen er jo et lite stykke kunst, som de sier. Står til og med på Museum of Modern Art. Den ble laget tilbake på slutten av 40-tallet, om jeg ikke husker helt feil. Det er en glasskolbe med et trekorsett. Og Chemex-filter er som så. De er ganske tykke i forhold til vanlige kaffefilter. Og det må de være. Så det Chemex ofte gjør med brygget ditt, er at det blir veldig lett, ofte ganske syrlig. Men du har en litt grovere kverningsgrad og bygger brygget over lengre tid, så du får også ut ganske mye sødme. Du må alltid passe på å ha filtret ditt. Så du har en kant mot baksida av kolben, og de tre andre mot fremsida, for å passe på at du får luftgjennomstrømming mens du brygger. Hvis den tetter seg til, så vil ikke vannet få det å rinne gjennom, og du plutselig har du stått der i et kvarter og ikke fått drukket kaffe enda. Så opps, opps. Tre mot tut, en mot bak. Her også skal vi ta og skylle filtret, så vi får ut papirsmaken, og i samme slengen får vi forvarmet kaffebryggeren vår. Da har vi tenkt å brygge 600 gram vann. Til det bruker vi kaffe, som også tilsvarer ca. 60 gram per liter. Så vi har det oppi filterholderen. Fordeler det fint ut, så vi får en jevn seng. Null stille vekt. Her, sånn som i sted, så bruker jeg ca. Dobbelt så mye vann i Bloom som kaffe. Så jeg skal ligge på et sted mellom 80 og 100 gram vann på Bloom. Den skal få lov å bloome i ca. 35 sekunder før jeg begynner å helle på, og etterpå skal jeg helle kontinuerlig hele veien. Det da er viktig å huske på, er at du aldri heller helt langs filterkanten, men at du heller deg i sirkulære roteringer, sentrert, starte innerst, jobbe deg utover og inn mot midten igjen. Da har vi dekket all kaffen med vann. Her også kan du godt gi den en liten dans, eller røre forsiktig med en skje hvis du vil. Eller bare la den stå. Nå viser timeren 35, så da begynner jeg å helle. Start i midten. Jobbe meg sakte utover. Helle på ganske mye vann i starten. Før jeg etter hvert roer ned til en tynn stråle. Da er det om å gjøre og holde tunga litt rett i munnen. Så du passer på at du ikke heller for langt ut, men at du også får dekka all kaffen med like mye vann. Når man er ferdig med å bruke en Chemex, så vil man ofte at senga, kaffesenga, som er det vi kaller det til slutt, skal være ganske flat, men gjerne med litt fordypning mot midten. Her ønsker vi å ha klart å helle på alle 600 grammer med vann før timeren vår viser 3 minutter. Og så bruker den gjerne 4-4,5 minutter på å få dryppet ferdig. Så vi starter i midten, sirkulerer ut. Prøver aldri å helle lenger enn 1 centimeter fra kanten. Og jobber oss pent og forsiktig inn igjen. Da har det gått ca. 4,5 minutter. Kaffen har drippet ferdig. Tar vi ut filtret. Her også. Bland brygget og server.